Vel, pokker. Damn it, slik kan det gå. Det er ikke alle brøytinger som er like, som går like bra. Nå har jeg ringt brøyte eller redningsbil, så den er på vei. Jeg lå nok helt på grenselenta hva som var på veikanten, og så hadde jeg kantingen ute, så den fikk tak i noe halv snø, og så dro den meg bare rett over. Så jeg prøvde å... Ja, hadde ikke sjans, jeg plutselig bare var nødt til. Så jeg prøvde jo... Han var ikke så ille til å begynne med, da, så klart, men han... Jeg må jo prøve. Som regel så klarer vi å komme opp ut av ifra problemene våre selv. Han var vel... Ja, han sto vel her. Når jeg stoppet den. Etter når det skrydde over for meg, og så ser sporet her. Så har vi jo lasteren, så vi kan prøve å hjelpe oss litt med, men... Gikk ikke til denne gangen, så da var det bare å bite i sure eple og ringe etter hjelp. Det er første gangen det har skjedd meg. På de årene jeg har brøtt profesjonelt. Det er første gangen det har skjedd meg ever, faktisk, at jeg har sklidt av med traktoren. Jeg har nok vært ute i grøfta noen ganger, men jeg har alltid klart å komme opp oss selv. Nå var det ikke mulighet for det. Det blir litt lang dag. Så jeg er tom for Adblu, så å si også da. Så det gjør ikke saken noe bedre der. Han går og lyser på reservelampa der. For jeg bruker på å fylle på pumpa på Biri, og den Adblu-pumpa var ikke i orden i dag. Så det ble ikke noe Adblu. Vel, shit happens. Nyttig til å være sur en gang. Ingen skade på maskiner eller meg, og utsiktet er jo flott. Og været er flott. Bare et par kuldegrader. Hei hei.